Gleder dere til å spille i kveld? Absolutt. Så dette noe som Aktiv Oslos lesere må komme med seg ned og se på? Ja, vi begynner nå om et par timer, så de må kjappe seg ned. Men kan vi få en liten prøve? Nei, vi skal ha betalt for å synge. Vi snakker gratis, men vi skal ha betalt for å synge. Ok, ja, det greit. Kan dere ikke bare... Er det ikke Oslo, liksom? Synge en sang om det? Det fint på nå. Jeg har sagt sånn Oslo-venser, da. Hva har du lært av det? Du filmer det da, eller? Nei, du ser jo ikke når han filmer. Har du jo lært deg som Oslo-lenser ennå? På Holmlia, Kenneth. Du trives godt i Oslo. Er du ferdig?